Hei sann, og velkommen skal du være. Vet du hva? Jeg er PK. Her har vi flytende nitrogen, helt gjennomsiktig. Iskaldt, vet du, minus 196 grader. Og her er det jo flytende, og så går det rett over i gassform. Men det er faktisk ikke gassen du partiklene ser, fordi at det her, den røyken her, det er faktisk da vanndamp i lufta som fryser til bittesmå vanndråper. Kalles kondensering. Men ok, nok om det. Vet du hva? Nå skal vi gjøre noe kult. Her har jeg en flaske. Her har jeg en trakt. Og her har jeg en ballong. Vi skal helle litt flytende nitrogen på denne her. Og tre på en ballong. Og nå går disse flytende partiklene liksom over til gassform, og da sprer de seg og blåser opp ballongen. Sånn. Det er like før! Jeg blir litt nervøs av det greiene her, vet du.